Så første runde er det litt mindre intensitet på. Her er målet å få litt varme i kroppen før vi begynner med altfor mye hopp og sprett. Når du kommer ned i plankeposisjon her og begynner å jobbe med de enkle bendragene, så pass på at du holder overkroppen mest mulig stabil, suger inn navlen og holder ryggen rett. Opp igjen, 20 nye sekunder med knebøy. Og tilbake til plankeposisjon. Neste sekvens så starter vi med utfall bakover. Tenk at du skal ta et langt steg, sånn at du får en fin vinkel på kneet, og du ser at kneet er godt bak tåa mi her. Dette kombineres da med en sumo-knebøy. Så her plasserer du tær og knær utover. Du står veldig bredbent. Og pass på at du presser knærne utover, både når du hopper opp og når du hopper ned. Her har vi da en annen versjon av utfall bakover, med hopp, som kombineres med et froskehopp. Se også her at jeg har ryggen rett, strammer magen, og marker gjerne posisjonen når du trekker knærne inn, sånn at du kjenner at du har en stabil kjerne. Litt overkropp skal vi også ha med. Blir det her tungt, så er det så klart lov å droppe push-upen og bare jobbe med bena. Eller droppe bena og bare jobbe push-up, for eksempel på knærne. Det kombineres da med skøytehopp, og jo dypere ned du kommer, jo tyngre vil det være. Har du vondt i knærne, så vær forsiktig.